Trøndelagskysten ligger forholdene godt til rette for å drive næring. Mye er basert på det vi høster fra havet. Også våres verdikjede rundt eiendom nyter godt av den store aktiviteten her ute i øyriket. Dyktige fagfolk har drevet våres bedrifter i generasjoner. Og hver dag bygger vi ny kunnskap og erfaring som er avgjørende for videre utvikling. Det som driver oss er å skape lønnsomme bedrifter i samfunnet som vi selv bor i. Samt sørge for at arbeidslagene våre lykkes og trives på jobb. Med eiendomsutvikling i fokus sikrer vi at neste kystgenerasjon kan leve sånn som de vil. Vi utvikler tomteområder, tegner hus, bygger boliger, kjøper og selger. Vår klare ambisjon er å skape en felles arena for mennesker som vil noe. Virksomhetene våre har sterk lokal forankring, arbeidsfolk som går den ekstra mila, og som vet at neste gang må vi være enda litt bedre. KI er et aktivt konsern som realiserer sine planer med vilje og kompetanse.